Nå skal vi lage en kjempegod fruktsalat med deilige ingredienser. Vi kan starte med mango, en av mine absolutte favoritter. Oppi den søte skålen der, ikke den vakker. Og så kan vi ta honningmelon. Åh, det er så godt. Nam! Da har vi bare dette oppi. Hallo. Hallo. Kom og ta litt banan. Og så. Forsøk to. Her var det tur. Jordbær, bare sånn. Drysser perfekt over. Og sist, men ikke minst. Jo, det er det faktisk. Vaniljekesam. Mange bruker sånn krem på boks, men det her er sunnere og minst like godt. Så, maten er servert. Voilà.